Jeg vil gjerne fortelle dere om denne lille klumpen, og hvorfor den har fått en helt egen dokumentarfilm. Her holder jeg et fantastisk eksemplar av en hvit trøffel fra Piemonte. Det har en aroma som er bare helt unik. Det er nesten så jeg blir ruset når jeg sitter her. Man kan ikke spise gull, man kan vise frem gull. Men dette er å spise gull. Altså, min store opplevelse, og også introduksjon til trøffelverden, den fikk jeg gjennom Paolo Lopriore. Det var Paolo, den italienske kokken, som lærte meg å lage risotto på denne måten. Helt uforglemmelig, fantastisk, og ikke minst den siste finishen med den hvite trøffelen over risottoen. Den risottoen jeg lager nå, det er en av de vi brukte i en trøffelmeny på Bagatelle i sin tid. Jeg trenger jo ikke engang si at det ble ekstremt populært. Dette er den vakreste filmen jeg har sett siden Cinema Paradiso. For sånn sett så er det... Nei, altså, det er en gigantisk film. For meg er det bare én ting å si. Gå og se denne filmen. Trøffeljegerne fra Piemonte ser du på kino fra første juledag.